Hjertelig velkommen til Redd Barnas barnerettighetsfrokost om barnetrygden. Mitt navn Tale Skybakk. Jeg jobber i Redd Barna og har gleden av å ønske dere velkommen til denne frokosten. Lydklippet som vi akkurat hørte, det hentet fra Redd Barna-rapporten «Alt koster penger», der vi innhentet innspill og erfaringer fra barn og unge som lever opp i familier med dårlig råd og lave inntekter. Og de ga oss råd og innspill om hvordan situasjonen var og hvordan det å leve i familier med dårlig råd. Og disse rådene de har vi gitt til myndigheter, og hvor det ble også gitt forslag til tiltak for hvordan man skal minske ulikhetene i Norge. Og dere skal få høre flere erfaringer fra barn og unge i løpet av denne frokosten. Men aller først så ønsker jeg da selvfølgelig velkommen til dere som følger med på streamen, digitalt hjemme på PC-skjermen deres. Og så ønsker jeg hjertelig velkommen til dere som her fysisk på Kulturhuset her i Oslo. Litt praktisk til dere som her. Det så godt å se at det mennesker som kan møtes fysisk i disse dager, men da må jeg bare minne om at vi holder smittevern, holder avstand, nødutganger ut den døra der. Så har jeg sagt det. Redd Barna, vi jobber med å innfri barns rettigheter i verden og i Norge. Og det å vokse opp i fattig familie, det utfordrer barn og unges muligheter til å få oppfylt sine rettigheter, også her i Norge. Norge det et av verdens rikeste land. Men likevel så finnes det barn som vokser opp i familier med lite penger. Og i dag så vokser det opp 115 000 barn og unge i familier med dårlig råd. Og det vi ser at antall barn i lavinntektsfamilier det har blitt tredoblet siden 2001. Gjennom FNs bærekraftsmål så har Norge forpliktet seg til minst å halvere andelen barn som lever i fattigdom innen 2030. Men vi går dessverre i motsatt retning. Og hvert år så øker antall barn som lever i fattige familier, og denne bekymringsfulle utviklingen den blitt forsterket nå under koronapandemien. Barn som vokser opp i fattigdom de har større risiko for å ikke få oppfylt sine rettigheter. Barn forteller at det å være fattig i Norge det flaut, og at det man føler skam. Noen sier at de later som at de har lyst til å spille, at de ikke har lyst til å spille fotball, eller at de ikke vil i bursdagsselskap, fordi de vet at foreldrene ikke har råd til å betale for hverken treningskontingenter eller bursdaggaver. Barna sier at det å mangle penger det kan føre til mye krangling hjemme, at det vanskelig å konsentrere seg på skolen, at de blir mobbet, eller at de ikke har nok mat på skolen. Og så forteller de at de har mindre tro på framtiden. Så det å vokse opp i en familie med dårlig råd, det har og kan ha store konsekvenser for de barna det gjelder, og for samfunnet. Og forskning viser at barn som fattige i Norge, de har dårligere helse, de har oftere symptomer på depresjoner, og sjeldnere motivert for skole og høyere utdanning. Og de også deltar mindre i organiserte aktiviteter. Og vi i Redd Barna vi mener at vi kan ikke stå og se på at disse barna faller utenfor. Det handler om politisk vilje, og det handler om prioriteringer, og ikke minst valg. Og ett av mange virkemidler for å bekjempe familiefattigdom, og som det ofte pekes på, det å øke inntekten til barnefamilier, blant annet gjennom å styrke barnetrygden. Og det en enighet blant forskere og politikere og organisasjoner og andre som jobber på dette feltet om at barnetrygden viktig fordi den når ut til alle og fordi den faktisk løfter familier over fattigdomsgrensen. Men det en uenighet om hvordan barnetrygden bør innrettes for at den skal fungere optimalt. Vi i Redd Barna vi har derfor invitert politikere på denne frokosten i dag til debatt om hvordan barnetrygden bør utformes til beste for barnefamilier. For det sånn at til tross for at barnetrygden en universell velferdsordning i Norge, så kan kommuner selv velge om de vil regne barnetrygden som en del av inntektsgrunnlaget for å beregne utbetaling av stønad til familier som trenger det.
I Norge så det altså 2 av 3 av alle kommuner i Norge regner barnetrygden som en inntekt når NAV beregner sosialstønad til barnefamilier. Og det betyr i praksis at de familiene som har aller minst, de som trenger, virkelig trenger barnetrygden aller mest, ikke får denne ytelsen på lik linje med andre familier. Og Redd Barna, vi har spurt landets ordførere om hva som årsaken til denne praksisen. Og det funnene fra denne undersøkelsen i denne rapporten, som kan finnes på både Redd Barna sin webb, og som også har blitt delt ut her i dag. Og ordførerne, de sier at en viktig grunn, det trang kommuneøkonomi. Men så sier de også samtidig at de ønsker seg nasjonale regler som gjør at denne praksisen ikke mulig. Og det må vi ta på alvor. Og vi i Redd Barna, vi mener at barnetrygden, den bør økes og styrkes for alle barn fra 0 til 18 år. Og så mener vi at det må lovfestes at kommuner ikke kan avkorte sosialtrygden opp mot barnetrygden. Og disse endringene må skje i sosialtjenestelovens paragraf 18. Men dette skal Stina, Redd Barna sin spesialrådgiver på gode levekår, skal nå få lov til å fortelle og presentere funnene fra denne undersøkelsen, og gå mer i dybden på hva Redd Barna mener om dette. Og etter det så har jeg gleden av at vi får besøk av Ingvild Stjernen Tislev, som psykolog og altså i samfunnspsykologi, og har jobbet med barn og unge i over 10 år. Og helt avslutningsvis så skal vi da ha denne panelsamtalen med politikere som da ønsker, hvor det blir en debatt om hvordan bør barnetrygden utformes til barnets beste. Så god fornøyelse, og nå gir jeg med glede ordet til Stina. Hei, takk for at dere har kommet hit i dag. Jeg heter Stina Eitamberg og jobber som rådgiver på barns levekår og inkludering i Redd Barna. Og jeg skal si litt i dag om dette kartlegging som vi har gjort. Vi har sett på årsaken til praksisen som kommuner har i dag ved å avkorte barnetrygden. Tale sa jo litt i starten om det, men bakgrunnen for at vi ønsket å gjøre denne undersøkelsen eller denne kartleggingen var jo nettopp på den ene siden, fordi vi ser en økende antall barn som lever i lavinntektsfamilier. 115 000 barn, 2-3 barn i hver familie. Og vi vet også at det har blitt tredoblet siden 2001. Så det var liksom den ene siden. Vi var redde for at denne tendensen hadde blitt forsterket under pandemien. Og vi ønsket å se mer på det. Og på den andre siden så har vi da at Norge har forpliktet seg faktisk til å halvere andel barn som lever i lavinntekt. Gjennom FNs bærekraftsmål nummer 1. Og det har myndighetene forpliktet seg innen 2030. Så dette var egentlig bakteppet. Og så vet vi at barnetrygden da et av virkemidlene som kan øke inntekten til barnefamilier, og da gjøre det enklere i hverdagen til familiene. Som også Tale nevnte, så er det jo en enighet, jeg vil si det er en enighet blant oss organisasjoner, det er en ganske stor enighet blant forskere, blant fagpersoner, og også politikere egentlig, på at barnetrygden viktig, og barnetrygden noe vi ønsker å beholde. Men så er det jo hvordan man skal innrette den for at den skal fungere optimalt. Og det skal jo politikerne snakke mer om i dag, men jeg skal si litt mer om det ene aspektet, nemlig det som knyttet til avkorting av barnetrygden. Kommunene velger jo selv om de ønsker å gjøre det i dag, og det har vært en utvikling hvor færre kommuner avkorter. Vi så i 2017 at det var 85%, og siste tall fra SSB viser at det i dag ca. 67% av kommunene som avkorter sosialhjelpen. Det 238 kommuner. Og avkortet, det betyr jo da at de regner barnetrygden som en inntekt, og tar det med inn i inntektsgrunnlaget når de skal finne ut hvor mye penger familiene skal få. Og Redd Barna mener at det en uheldig praksis. Vi mener at det bidrar til å øke den kommunale ulikheten, og også at vi tar barnetrygden fra de familiene som faktisk trenger den mest. Så, kartleggingen. Vi ønsket å finne ut av hva årsaken til at så mange kommuner fortsetter å kutte i sosialtrygden til barnefamiliene. I juni så sendte vi ut en spørreundersøkelse til alle kommuner i Norge, til ordførerne, og der spurte vi disse 3 spørsmålene. Blir barnetrygden regnet som en inntekt i din kommune? Hvorfor har din kommune valgt å avkorte mot barnetrygden, og eventuelt hvorfor har dere valgt å ikke gjøre dette?
og da ønsker dere å endre denne praksisen. Vi har fått svar fra 105 kommuner. Det er i hovedsak ordførere som har svart, men også ansatte på NAV. Og det er vel en sånn cirka 50-50 på de som avkorter og ikke avkorter som har svart på undersøkelsen. Så hva fant vi ut? Først av alt, hvorfor kommuner ikke avkorter? Her var det prekært argumentasjonen opp mot at de ønsket å bidra til bedre levekår for barn og unge. De ønsket å prioritere barn, og man ønsket også å bidra til å minske den økonomiske ulikheten i landet. Det var en veldig sånn tydelig respons på at barnetrygden faktisk bidro til å utjevne en utjevne politikk. Og flere sa også at det var det riktige tingene å gjøre, at de måtte bare gjøre det fordi det var urettferdig å regne barnetrygden og ta barnetrygden fra disse familiene. Når man vet at det er de som faktisk trenger det aller mest. Som en kommune sier her, vi mener at barnetrygden skal brukes til barnets beste, og at hvis vi unngår avkortning, vil dette skje i større grad. Det var så veldig mange kommuner som sa at de hadde gått fra å avkorte til nå ikke avkorte. Blant annet, vi endret praksis i fjor. Det var et samlet politisk miljø som mente at det ikke var rett å gjøre en slik avgrensning. Vi mener at å avslutte praksis med avkorting er et viktig sosialpolitisk tiltak for å styrke økonomien til familier med dårlig råd, og dermed hjelpe flere ut av fattigdom. Så dette var egentlig hovedargumentasjonen for kommunene som avkorter i dag. Så vi på de kommunene som fortsatt avkorter, og da var det hovedsakelig tre argumenter som var gjeldende. Og det som de aller fleste meldte var jo det at det var kommuneøkonomien. Økonomi er eneste årsak, sa en kommune. Det er vanskelig å prioritere dette i trange kommunebudsjetter. Kostnader. Vi har ikke valgt det, men vi har ikke funnet penger til å unngå avkortning. Så Arbeid- og sosialdepartementet anslo i 2018, det er disse tallene vi har funnet, at det ville være en merkostnad for kommuner i Norge på 430 millioner kroner dersom vi slutter å avkorte. Og det avhenger jo selvfølgelig av antall sosialklienter og barnetrygden, hvor mange som mottar barnetrygd. Men vi har gått gjennom noen saksdokumenter og funnet ut at en mellomstor kommune, sånn cirka, er det 3 millioner kroner å spare på å endre praksisen. Dette kan være mye penger for en liten kommune, men vi tenker allikevel at det er viktig å se nærmere på dette argumentet. Den andre tilbakemeldingen vi fikk på grunn til at kommuner ønsket eller fortsatte å avkorte, er individuell vurdering. Og den er egentlig ganske interessant. Det var veldig mange som meldte tilbake at, og det var spesielt de fra NAV-kontorene, at de sa at barna ville sitte igjen med mer penger dersom NAV-kontorene kunne gjøre individuelle vurderinger. Og at det ville være vanskelig å utøve et slikt skjønn hvis man da endret avkortningen i sosialhjelpen eller i barnetrygden. Det som er viktig da å huske på er sosialtjenesteloven og de rundskrivene som tilhører, da legger opp til at det er mulighet til å utøve skjønn. Uavhengig av avkorting av barnetrygd eller ikke. Det er også flere kommuner som beskrev en opplevelse at foreldrene ikke bruker barnetrygden på barnets beste, og at det er bedre at de ikke får betalt den indirekte eller direkte. Så det andre argumentet var da individuell vurdering, og den, at de var redsel for at man ikke kunne fortsette å bruke kjønn på NAV-kontorene. Og den tredje argumentasjonen som vi møtte, det var ikke fullt så mye, men det var allikevel statlige retningslinjer. Det var noen kommuner som mente at man hadde retningslinjer, og da knyttet til rundskriv til lov om sosialtjenester i NAV, som på en måte forpliktet de til å medregne fullt ut, også inkludere barnetrygden som inntekt. Så dette var de tre hovedsakelige hovedargumentene. Vi konkluderte også med, eller så veldig tydelig blant de kommunene som avkortet, at det var mange som ønsket å endre praksis. Det var en høy vilje om at dette var noe de ønsket å gjøre noe med. Og da var det også kommuneøkonomi som var det ene argumentet på den ene siden for at de ikke gjorde det. Og på den andre argumentet var det at det ikke var nasjonale retningslinjer, derfor hadde de ikke gjort det. Så de trengte både en bedret kommuneøkonomi og nasjonale retningslinjer. Som en kommune sier her, ja, men det er nødvendig med en nasjonal endring. Eller ja, vi ønsker å endre for å gi vanskeligstilte familier og barn bedre vilkår. En annen kommune sa også at disse familiene vil i større grad enn andre ha behov for barnetrygden for å få hverdagen til å gå opp. Det er også meget uheldig at det nå er slik, nå er ulike ordninger i kommunen i Norge. Så helst bør det komme nasjonale regler om hvordan dette skal praktiseres.
Så det var en stor enighet blant kommunene at det var behov for nasjonale regler. Så nå skal jeg bare oppsummere her. Hva tenker vi er lurt å gjøre nå? Redd Barna mener at det må til en lovfesting. Det må lovfestes at kommuner ikke kan medberegne barnetrygden som inntekt. Og det er da sosialtjenesteloven, det som kalles unntaksbestemmelsen, som må endres. Jeg har bare tatt den ut her, som dere kan se, stønad til livsopphold. Og i siste setning så er det tatt inn at barns inntekt ikke skal regnes inn i barnetrygden, inn i sosial, altså når man regner sosial utbetalingen. Og vi mener at man skal legge til to ord i loven, og det er eller barnetrygd. Så vi mener det er viktig at man endrer loven, og det lovfestes fra våre nasjonale politikere. Og vi må ta på alvor at kommunene sier at dette er en stor kostnad i kommunebudsjettene, så det må også kompenseres økonomisk. Om det skal bli et spleiselag mellom stat og kommune eller ikke, eller hvordan det gjøres, må man finne ut av, men det er viktig med en økonomisk kompensering. Og til slutt, det er også et behov for informasjon. En informasjon ut til kommunene om at det er fortsatt mulig, og det er rom for skjønn og individuelle vurderinger, selv om man avkorter barnetrygden. Det var det jeg tenkte å si om den kartleggingen. Dere har den her foran dere. Håper dere leser den. Og så vil jeg ønske velkommen til Ingvild. Takk. Vær så god. Ingvild skal få presentere seg selv. Takk. Ja, jeg heter Ingvild Stjern Tisløv, og jeg er psykolog. Jeg har jobbet i barnevernet siden jeg var ferdig utdannet. Og startet da med i et oppsøkende tiltak for familier og ungdom. Det jeg ganske raskt begynte å lure på når jeg kom ut til de familiene, det var rett og slett om det var etisk forsvarlig av meg som psykolog å jobbe terapeutisk eller med foreldreveiledning i familier som rett og slett ikke hadde grunnleggende behov dekket. De hadde ikke mat, de hadde dårlig boforhold, og de hadde store problemer med å få endene til å møtes. Så min konklusjon etter mange, mange år i det feltet, det er rett og slett at barn, altså familiens økonomiske situasjon, den er helt uløselig knyttet til barns omsorgsbetingelser. Og det må vi ta inn over oss. Det har kommet et studie fra Folkehelseinstituttet ganske nylig, som er utrolig interessant, som jeg anbefaler alle å lese grundig. Jeg skal si litt om hovedfunnene her. Det er et registerstudie, så de har sett på alle barn i Norge. Og så har de sett på sammenhengen mellom familiens økonomi og psykiske lidelser hos barna. Og som dere ser, så er det en overopphopning av psykiske lidelser hos barn i de laveste inntektsgruppene. Og spesielt så gjelder det ADHD hos gutter og angst og depresjon hos jenter. Det er faktisk sånn at psykiske lidelser er 3-4 ganger vanligere hos barn som vokser opp i familier med minst, enn de som vokser opp i familier, her hvor dere ser at det flater ut, de familiene som har bedre råd. Og det som er ganske interessant med dette studiet er at de også har kontrollert for foreldrenes psykiske lidelser, om foreldre er eneforsørgere, og om de bor trangt. Og selv om de tar på en måte vekk det, så er fortsatt effekten der. Og det vil si at, at det er økonomien i seg selv som har en direkte virkning på barnas psykiske helse. De har også sett på adopterte barn, og at den effekten fortsetter å vare, selv om barna ikke da deler genetikk med foreldrene sine. Og dette er et utrolig viktig studie, fordi det sier noe om at det å ha lite, det påvirker i seg selv. Det er ikke bare alt annet som liksom kommer med det å ha lite. Andre studier, som vi var inne på også i innledningen, har vist en sammenheng med ganske mange ulike risikofaktorer for disse barna og ungdommene. Det er en sammenheng mellom å vokse opp i lavinntekt og utvikle somatiske plager, atferdsproblemer, rus, kriminalitet, skoleproblemer, drop-out. Jeg vil særlig løfte fram forskjellen i drop-out mellom skoler i Oslo, hvor Ullern har 12%, Gamle Oslo 36% som dropper ut av videregående. Det er vanvittig store forskjeller som kan skrives tilbake til også familiens levekår.
Og selv om det ikke er snakk om psykisk sykdom, så er det alvorlig når barn beskriver at de mister troen på fremtiden, mister troen på at de har mulighet til å påvirke, fordi det også er et demokratisk problem. Vi mister mennesker som har muligheten til å bruke stemmen sin, rett og slett fordi de ikke tror at det vil ha noe effekt. De tror ikke på at de kan få til endring. Så hvorfor er det sånn at foreldrenes inntektsnivå i så stor grad kan påvirke den psykiske helsa hos barna? Hvorfor og hvordan skjer dette? Og forskerne har funnet frem til to liksom, hovedhypoteser for hvorfor dette skjer. Det er foreldre, eller familieinvesteringsmodellen, som ser på hvordan foreldre har mulighet til å investere i barna sine. Hvilke materielle goder du har fra du blir født, vil påvirke også hvordan du utvikler verbale ferdigheter og kognitive evner. Vokser du opp i en leilighet eller et hus fullt av bøker, så er det også mer sannsynlig at du kommer til å ta opp en bok og begynne å lese, enn hvis du vokser opp et sted uten. Og dette har man også funnet i Norge, at det materielle miljøet har betydning for språkutvikling og skoleprestasjoner spesielt. Et eksempel som ble veldig tydelig for meg når vi hadde lockdown, det er de ungdommene og de barna som jeg hørte om, som tilbrakte nesten hele dagen sin inne, i månedsvis, foran dataskjermen, mens foreldrene var ute og jobbet som bussjåfører, som vaskehjelper og som smittesporere, mens de var overlatt veldig mye til seg selv i lang tid. Mine barn de ble dratt med ut i skogen, riktig nok med laptopen min på slepp, men de var på en måte, jeg kunne ta det med meg. Det er veldig mange foreldre da, som ikke har muligheten til dette, og hvor det viser veldig tydelig at mulighetene foreldre har til å investere i barna sine, enten det er utstyr eller det er opplevelser, har betydning for hvordan barn utvikler seg. Den andre hypotesen som prøver å forklare hva det er som gjør at vi ser en sånn forskjell i helse hos barn, det er familieprosess eller familiestressmodellen. Og der ser man mer på hva er det det gjør med en familie å ha lite? Hva er det det gjør med klima i familien? Og det man ser er jo at det å ha lite, det skaper stress. Det å hele tiden være usikker på om du kan betale husleia, eller om de stenger strømmen, eller om du kan betale for den vaskemaskinen hvis den ryker, skaper et veldig stress. Alle har kjent på stress. Det er ikke sikkert dere har kjent på økonomisk stress, men alle mennesker har vært stressa. Når stresset varer over tid, så kan det også skape psykisk uhelse, kan skape mer sånn vedvarende tilstander av frustrasjon, irritasjon og nedstemthet. Så det gjør noe med klima i familien, både mellom parret, med foreldrene, men også i forholdet mellom foreldre og barn. Foreldrene har mindre å gå på, kortere lunte. Det blir kanskje flere konflikter. Det er lettere å bruke negative oppdragerstrategier, si mye nei, bruke straff. Sånn at vi ser at den økonomiske situasjonen også påvirker i relasjonene. I relasjonen mellom parret så er det ofte preget av økonomisk uenighet. Man blir mistenksom om det andre egentlig er god til å bruke penger sånn som er lurt. Man kan ha store krangler over ting som handler om hvordan man skal bruke pengene sine. For mange menn så er det spesielt vanskelig det å oppleve at man ikke kan forsørge familien sin. Det er relatert til en veldig stor skam. Menn beskriver at det føles som de har sviktet, at ikke de klarer å forsørge familien. Og det kan også kanskje forklare hvorfor partnervold er veldig overrepresentert i familier som strever økonomisk, og hvorfor også barn er mer utsatt for vold i disse familiene. Nå snakker jeg på gruppenivå. Det betyr at det er ikke alle fattige familier hvor dette skjer, eller hvor denne risikoen utvikler seg videre, men det er en overrepresentasjon. Det betyr at fattigdommen fører til en økt risiko. Det er veldig viktig å understreke. Og det er også viktig å si at familier som har lite, eller foreldre som har lite, er jo ikke dårligere foreldre. Men de er i en situasjon som gjør dem presset,
og som gjør at det kan være lettere å ty til dårlige strategier, både i oppdragelse, men også faktisk i økonomiske valg. Den mentale båndbredden, den evnen vi har til liksom ta langsiktige avgjørelser og planlegge klokt, den blir dårligere, fordi man hele tiden går og bekymrer seg for om man har råd til å betale regningene sine. Det er sammenlignet med å ha vært våken i 48 timer og gå under sånn økonomisk, kronisk stress. Da. Og da kan man jo tenke seg selv at det blir en del dårlige vurderinger, som i seg selv på en måte bidrar til at man ikke kommer seg ut av fattigdommen. Disse to modellene, de virker selvfølgelig sammen. Det er ikke sånn at det enten er det ene eller det andre. Men forskerne har brukt ulike hypoteser for å kunne forklare en, hvorfor det er forskjellig i prestasjoner og språkutvikling og kognitiv utvikling, som er den investeringsmodellen. Og på den andre siden, hva er det som kan forklare at det er så store forskjeller i emosjonelle problemer og psykiske lidelser, som denne hypotesen i større grad kan forklare. Men det er klart at det å ha det materielt trangt, for eksempel en liten leilighet, og ha veldig mange mennesker som skal samles i den leiligheten, det kan jo også påvirke stressnivået og relasjonene, gnisningene mellom folk, sånn at det er ikke sånn at den ene hypotesen utelukker den andre. Vi må bruke begge for å kunne forklare effekten av vedvarende lavinntekt eller fattigdom på barn. Det er også vanskelig for barn, hvis de har det veldig trangt, å kunne finne et sted å kunne gjøre lekser i fred, for eksempel. Og det er vanskelig for de voksne å snakke om krevende temaer uten at barna også involveres. Så det er mange, dette henger sammen. Men det som i hvert fall er helt klart, og som har blitt klart for meg, både gjennom erfaring og praksis, og alle de menneskene jeg har møtt, som jeg igjen må bare si, er utrolig sterke folk. Dette er folk som virkelig står på. De aller fleste foreldre, de gjør alt for at barna ikke skal merke at de har dårlig råd. Det er foreldrene som ikke går til tannlegen, det er foreldrene som sover med et pledd over seg på natta. Det er de som går i gamle klær. De vil at barna ikke skal merke dette her. Men det er utrolig vanskelig å skjule for barn, særlig i et samfunn som Norge, hvor levestandarden er såpass høy generelt. Men det som er veldig klart for meg er at familiens økonomiske situasjon, den er en del av barns omsorgsbetingelser. Det må vi ikke glemme. Og derfor så er det så viktig at vi forholder oss til inntekt, og vi forholder oss til økonomi, når vi ser på hva vi kan gjøre for å redusere psykisk uhelse hos disse barna. Det er mange grunner til fattigdom. Det kan handle om rus. Det kan handle om at man er dårlig til å disponere pengene sine. Det trenger ikke å handle om lav inntekt. Men for mange av de familiene, og spesielt kanskje de som man møter i barnevernet, så handler det om for lav og for uforutsigbar inntekt. Det hjelper ikke å sette opp et budsjett hvis ikke du har penger til å betale det du har av utgifter. For noen så handler det om disponering av penger. For mange så handler dette om at det er alltid for lite. Den økonomiske situasjonen i seg selv gjør at stressnivået er så høyt at man heller ikke klarer å bryte den fattigdomsspiralen. Og da hjelper det ikke med de kompenserende tiltakene. De kompenserende tiltakene kan kanskje redusere effekten av investeringshypotesen. Vi kan gi barn gode opplevelser, vi kan gi dem fritidskort, vi kan gi dem noe som nye bøker og nye leker. Men ved å gjøre det, så gjør vi ikke noe med klima i familien. Det er viktig å huske på. Hvordan dette skal løses, hvordan inntektshevingen skal løses, det er det opp til politikerne å finne ut av. Men det som er helt sikkert, er at i dag så er det mange barn som starter livet med et alt for dårlig utgangspunkt på grunn av at foreldrene har for lite å leve. Og det synes jeg er flaut i verdens rikeste land. Takk.
Vi har færre muligheter. Jeg tenker jeg kommer til å få det sånn når jeg blir stor, hvordan jeg har det sånn nå. Storebroren min må jobbe og tjene penger til familien, og da tar han kanskje dårlig valg. Jeg tror at barn som vokser opp i en familie med ikke så mye penger, de får ikke så mye penger når de blir eldre. Familien min er heldig. Vi har ofte masse ting, for eksempel mat og hus. Men jeg har gått i de samme klærne ganske lenge, bare når jeg har ikke råd til det, og da er det ingen som vil være venn med meg. Ja, da har vi fått noen innledninger på tema. Takk for det. Vi har hørt noen barnestemmer som forteller fra barnas virkelighet og ståsted. Nå skal vi kalle inn politikerne våre og snakke litt dypere om temaene vi har vært innom allerede. Så hvis politikerne våre kan komme opp, så tar vi introduksjonen her oppifra. Mens de kommer opp, så kan jeg si mitt navn er Amund Røhr Heggelund, og jeg er politisk rådgiver i Norgesprogrammet til Redd Barna, og skal prøve å lede oss gjennom denne debatten her. Vi har satt dere opp litt sånn, litt annerledes enn venstre-høyre-aksen. Vi har sett nok debatter med liksom, høyre-venstre-aksen, så da kan vi jo prøve det den gangen her. For de veldig observante så er det dessverre en politiker som ikke har kunnet komme. Så, men vi kjører... Da tar jeg begge to. Kan du også svare for Høyre, tenker du? Ja. Du kan se for lovende ut. I hvert fall, vi har med oss fra Rødt, nestleder og stortingskandidat i Akershus, Marie Sneve Martinussen. Fra SV, nestleder og stortingskandidat i Akershus, Kirsti Bergstø. Fra Arbeiderpartiet, byråd for arbeid, sosiale tjenester og mangfold i Oslo, Rina Mariann Hansen. Fra MDG så har vi også noen fra bystyret og tidligere rådgiver for Rune Bastholm, har jeg lest, Marion Godager. Fra KrF så har vi stortingsrepresentant og medlem av arbeids- og sosialkomiteen, Toril Selsvold Nyborg. Og fra Venstre så har vi stortingsrepresentant og medlem av finanskomiteen, Ola Elvestuen. Og fra Høyre skulle Heidi Nordby Lunde vært her. Vi starter den seansen her på den måten her. At dere får to minutter hver dere til å snakke litt. Men som vi har hørt, ifølge de siste tallene fra SSB, så er det altså nå 115 000 barn og unge som vokser opp i familier med dårlig råd. Den utviklingen har ikke bremsa opp til tross for politiske ambisjoner og ganske klare mål om å prøve å gjøre noe med det. Så jeg gir dere to minutter hver til å sette ord på hvilke grep deres parti vil ta for de 115 000 barna og deres familier. Og jeg tror vi starter med Rødt, ja. Vær så god. Tusen takk, og først tusen takk for at dere setter fokus på dette temaet, som jeg jo mener er noe av det som et nytt politisk flertall må sette aller høyest på dagsorden etter valget. Man arver en stor fattigdomsregning etter dagens regjering, der jo altså denne andelen barn har økt brattere da, enn den gjorde under de rødgrønne. Og da vi snakker om disse temaene, så er det veldig ofte at man snakker om langsiktige tiltak, sånn som å få foreldrene i arbeid. Og det er veldig viktig, og det handler noen gang om utdanning og noen gang om språkopplæring. Men jeg vil at vi også skal snakke om disse kortsiktige tiltakene. Fordi at jeg føler ofte litt at hvis du kommer som Rødt og sier at ja, men familien trenger mer penger, så får du beskjed om sånn, du skal lære en mann å fiske og ikke gi han fisk, på en måte. Men problemet for de familiene her, det alle har til felles, uansett om foreldrene er innvandrere eller ikke, er at de har for lite penger. Og det vil i seg selv, med min erfaring, dem jeg kjenner som er i den situasjonen, gjør at det er vanskelig å komme seg jobb, vanskelig å komme seg ut av den situasjonen. Så det tiltaket som Redd Barna løfter her om å sikre barnetrygden til alle barn, det er øverst på Rødt sin gjøreliste. Men så er det også å sikre det andre sosiale nettverket for foreldre, sånn som AAP-ordninger, uføretrygden og dagpenger for de arbeidsledige, som er liksom tre hovedkategorier der foreldre kan havne på ganske lav inntekt.
Takk skal du ha, og eksemplarisk på tid der altså, til etterfølgelse. Vi går videre med SV. Hva tenker dere? Vi tenker at vi må handle stort for de små. Og det betyr også at vi må styrke fellesskapene og velferden, og ikke gi mer skattelette til de få. Fordi at de økonomiske forskjellene i samfunnet, de øker. Det gapet mellom dem som er minst og dem som er mest, det blir stadig større. Og det er noen som kjenner det ekstra godt på sin kropp. Derfor må vi reversere alle de usosiale kuttene, og så må vi ha en omfordelingspolitikk fremover. Og da må vi sikre inntekt og fellesskap. Når jeg sier inntekt, så betyr det at dem som har behov for å komme, for å få hjelp til å komme i arbeid, de må få det. Men alle dem som ikke er i jobb, eller har muligheten til å jobbe, må også få muligheten til noe å forsørge seg selv og familien av. Enten man har behov for økonomisk sosialhjelp, eller er ufør, eller trenger arbeidsavklaringspenger. Og derfor så er det også viktig at alle unger får beholde barnetrygda, fordi det er jo den som skal sikre at du har råd til buksa og brød når inntekten til foreldre varierer. Så må vi sikre fellesskap. Lav makspris i barnehage. SV vil ha gratis SFO, slik at alle unger kan være med på leken. Og vi vil sikre et skolemåltid. Det var et barn som sa i sted, vi hørte stemmen, at man kan se på matpakka hvem som har mye og hvem som har lite. Så derfor må vi sikre gode fellesskap for barn, både idrett, skole, barnehage. Og så er jo det viktigste for SV for dette valget, det er å få ned forskjellene og få ned utslippene. Og da trenger vi en ny politisk kurs. Takk for det. Også eksemplarisk innenfor tid. Veldig bra. Vi går videre. Venstre, ja. Regjeringspartiet. Det viktigste er at vi tar virkelig FNs bærekraftsmål på alvor. Og da er det jo en halvering frem mot 2030. Det er den samme forpliktene som vi har, som også alle andre land som har skrevet under på denne også har. Og da er det jo hva er det faktisk innebærer. Og da må du tenke kort og langt samtidig. Så jeg tror det med å få flere folk i arbeid er kjempeviktig. Det handler om at det må være enklere å få velferdsytelser og et arbeid samtidig. Det er sånn er det gjort endringer også i dag. Det handler om utdanning, den fullføringsreformen på skolen er kjempeviktig. Få flere igjennom, også så er det færre som faller av. Andre temaområder, så mener jeg også i denne sammenheng, så er det vi gjør innenfor rusomsorg er kjempeviktig. Rusreformen er også et ledd i dette, at det er færre som faller fra, og at det med straff ikke lenger virker, men at det virker negativt og kan få folk inn på en vanskelig vei i livet, i stedet for at det er avskrekkende. Så det er også en del av dette. Og når det gjelder selve tiltakene direkte rettet mot, ja, ta med en ting, innenfor integrering, kjempeviktig. Introduksjonsprogrammene forsterkes og arbeidet med dem og fortsette. Det er sånn er det gjort også bedringer der vi er nå. Og så tror jeg også at vi må, de som har lite penger, så må du også målrette innsatsen mer. Så det med gratis kjernetid i barnehage, som ikke slår ut på statistikken, men det gjør det enklere hvis du har lite penger. Samme med gratis kjernetid i SFO er kjempeviktig. Det å få på plass dette fritidskortet, sånn at det også flere får bruke fritidsmulighetene, selv om man har lite penger, og få det til å fungere godt. Det er ikke nok bare å få det i gang satt, vi må også se på at det fungerer sånn som hensikten er, at vi skal få dette til. Og så er det det og barnetrygden, at du får fjernet denne muligheten for avkortning. Dette bør ikke være noe som kommunene sitter og vurderer hos seg. Dette bør være et lovbestemt, at du ikke kan ha en sånn avkortning. Takk for det. Vi går videre. Arbeiderpartiet. Samtidig som vi har sett den utviklingen som ble beskrevet her om økningen i antall barn som vokser opp i fattige familier, så har vi også, som by- og levekårsutvalget pekte på, en økning i antall områder i Norge som har levekårsproblemer, altså det vi vanligvis kaller fattige områder, eller andre levekårsproblemer. Sånn at det har jo under denne regjeringen vært flere parametre på dette som går i feil retning, og man har ikke gjort nok. Forskjellen har økt. For oss er det viktig å styrke de universelle velferdstjenestene som når ut til alle.
Det å sørge for at vi får gratis SFO over hele landet. Vi har hatt det her i Oslo under det rødgrønne byrådet, støttet av Rødt. Og vi har jo sett at det har ført til at mange flere barn går i SFO i Oslo. Det gjør at man får del både i de læringsaktivitetene der, som er der, men ikke minst også det fellesskapet som barn har etter skoletid. Det samme er viktig for oss med å senke barnehageprisene og få til fritidstilbud som alle kan være med i. Og så vil jeg si at en utrolig viktig ting her også er å styrke kommuneøkonomien. Og det ble det for så vidt pekt på i undersøkelsen. For når mange ordførere har svart at det er økonomien til kommunen som gjør at man setter de vilkårene som man nå gjør, så er det det vi også må gjøre noe med. For å bare gjøre en lovfesting, hvis du ikke gir kommunen økonomisk mulighet til å gjøre ekte vurderinger, det tror jeg ingenting på. Da vil det bare gå utover andre deler av tilbudet kommunen har, som barnehager eller skoler, eller for så vidt fritidstilbud og idrett. Så vi mener jo at vi skal styrke de kollektive ordningene, de breie velferdsordningene, som gjør at alle barn kan være med. Takk for det. Vi går videre. MDG. Takk. Og takk til Redd Barna for viktig arbeid med ungers liv og oppvekstforhold i Norge og i verden. De Grønne vil ha en nasjonal minstenorm for sosialstøtte, og vi vil øke barnetrygda for enslige forsørgere med 660 kroner i måneden, også når unga er over 3 år. Og så vil vi holde barnetrygda utenom når sosialstøtta beregnes, og det har vi bidratt til i mange kommuner der vi er med og styrer. Men så tror jeg jo at noen av de kommunene rundt i landet som ikke har gjort det, er i en økonomisk situasjon der det er krevende. Og da er det viktig, som Rina sier, å styrke kommuneøkonomien. I De Grønne sitt alternative statsbudsjett i år så økte vi kommunene sine frie inntekter med 3 milliarder og fylka sine med 329 millioner. Og så må vi ha politikere som er villige til å prioritere. I Kristiansand så har vi samarbeidet om å trappe det opp gradvis, slik at vi nå er på 7-12 måneder der barnetrygda blir holdt utenom når sosialstøtta blir beregnet, og er i rute til å få inn hele året. I byen vår så bor det over 500 000 mennesker under 18 år. Og vi har sett at barnefattigdommen den øker særlig i enkelte av de store byene. Og den er ofte verst i områder som har lave boligpriser, og det har de inne fordi området er lite barnevennlig eller fordi det er mye forurensning der. Så miljøpolitikk for byen og god grønn byutvikling det er spesielt viktig for dem som har lite. Enkel tilgang til gode og trygge uterom i eget nærmiljø det er sentralt for aktivitet og helse. Jo mer du tjener, jo større er sjansen for at du kjører bil til jobb. Folk med dårlig råd de reiser kollektivt, de går og sykler. Og derfor er det viktig at det er enkelt, trygt og rimelig å reise kollektivt. Og så vil det bli mindre kostbart å ha et godt liv med lågt forbruk i et grønt samfunn. Fordi vi styrker fellesgoder, som kollektivtransport, som grøntområder og lekeplasser, utlånsordninger, fritidskort, bomiljøtilskudd og tilrettelegging for bruk av nærnaturen. Vi vil fjerne moms på frukt og grønt og på gjenbruk og reparasjoner. Ok, da kan jeg avslutte. Ja, takk skal du ha. Sist men ikke minst, KrF. Vær så god. Takk for det, og takk til dere i Redd Barna som har satt dette viktige tema på dagsorden. Komt helt fra Vestlandet for å være med dere, så det er bra. KrF har hatt en massiv satsing på økonomien til barnefamiliene i regjering. Også de årene vi var utenfor regjering og var støtteparti, fikk vi gjennom mye. Vi har økt barnetrygda for første gang på 25 år. Vi har tredoblet engangsstønaden og innført fritidskortet. Håper vi får rullet det helt ut nå i neste periode. Og det er utrolig viktig at alle barn da kan få være med på en ordning. For det ene ting er at barnetrygda kan gjøre mye, og økonomien gjør mye, men alt det sosiale og relasjonene som blir bygd i miljøene rundt omkring er også viktig. Derfor fritidskortet er helt essensielt. Dette med ferietilbud har vi gått inn med 38 millioner, og vi intensiverer innsatsen for barn og unge. KrF vil, hvis dere ser på skjema her, da, så vil ikke KrF samordne bostøtte og sosialhjelp, og at det skal være for seg. Vi tenker at frivilligheten må inn i dette barneperspektivet i mye større grad, og at organisasjoner er oppmerksom på at de må ta tak her,
Og de må få alle de opplysninger som finnes i Redd Barna og i andre organisasjoner, sånn at de får et ansvar i større grad også. Det må vi være flinke til ute i lokalpolitikken og ellers, og promotere. Altså var jeg veldig enig med Elvestuen i det han sa i forhold til også frivillighet og andre organisasjoner og dette. Takk. Takk skal dere ha. Da har dere fått snakke fritt. Det har ikke vært kritiske spørsmål. Og dere har fått presentert deres inngang for å hjelpe disse 115 000 barna og familiene deres. Nå har dere fått sånne ja- og nei-skilt. Noen ligger på gulvet, ser jeg, men de er mulig å plukke opp igjen. Vi skal prøve oss på en ja- og nei-runde. Jeg utfordrer litt underveis, men deres primære oppgave er å ta standpunkt, og de baserer seg på noen grep innenfor barnetrygden som Redd Barna har meislet ut som viktige for å styrke barnetrygden som tiltak for disse 115 000 barna. De ligger også i rapporten, så det er mulig å lese der. Men vi starter med første påstand, kan vi godt kalle det, som dere skal ta stilling til. Vil deres parti de neste 4 årene jobbe for, er liksom innledningen her. 1. Prisjustering av barnetrygden for alle barn 0-18 år. Når vi er på den midtgreia, er det litt sånn, da. Litt sånn, ja. Ja, for det ser dere jo i rapporten også. Ja, er det sånn? Sånn liggende betyr kanskje? Ja, vi har den politikken at vi ønsker å få inn en fordeling, altså barnetrygden, at du har en skattlegging også av den, som gjør at de som er da med dårligst råd, beholder den største delen. Så det gjør vel at man havner der. Ja, for dere er det eneste partiet som ønsker å skattelegge barnetrygden. Koblet med en økning. Og Arbeiderpartiet, dere er også litt sånn midt på. Ja, vi er det. Fordi som de av dere som har rapporten, ser vel, det er vel kanskje også Venstre som har endt opp i en sånn litt uklart hvordan. For vi har jo sagt at vi må se på det, men at vi har liksom ikke landet innretning på om man skal typ prisjustere for alle, eller bare for del av det. For satsene for barnetrygd har altså stått stille siden 1996, og frem til 2019, hvor KrF har vært i hvert fall foregangsparti for å heve den. Det er ganske lang tid. Hva tenker SV? At barnetrygd er nødt til å heves, og da må man også sørge for at den fortsetter å justeres når priserne ellers i samfunnet går opp. Og det er jo veldig viktig. Ellers så taper jo barnetrygd av verdi, mens utgiftene til brød og bolig går opp. Da må også ungene sikres. Så derfor ønsker vi en prisjustering av barnetrygd. Og så er det veldig bra at det har blitt et løft, men det er klart at ungene koster jo ikke mindre, dess eldre den blir. Så løft for det minste en viktig start, men vi er nødt til å sikre økt barnetrygd. For vi vet at det har så veldig tydelig sammenheng med barnetrygd og hvor mange som lever opp i familier med lav inntekt. Da tok vi opp det, og da tar jeg rett og slett det ja-nei-spørsmålet, så kanskje dere kan kommentere på det. Øker barnetrygden for alle utover prisjustering? Vi har jo gjort det en gang. Ikke alle. Ja, ikke men, alle. Men KrF har programfestet. KrF har programfestet. Ja, og tallfestet. At den skal løftes til 2000 for barn mellom 0 og 6 år, og til 1500 for barn mellom 6 og 18 år. Og det skal vi jobbe mot i kommende periode. I tillegg til prisjustering. Et nei fra MDG? Vi vil prioritere aleneforsørgere med 660 kroner i måneden, også etter at unge har fylt 3 år. Så vil vi øke barnetillegget for uføretrygda og aleneforsørgere. Men jeg har lyst til å spørre også KrF. Dere har jo stått for den første økningen som jeg har vært innom i barnetrygden siden 1996. Men det er jo bare for de mellom 0 og 6 år.
Ja, og lite. En 50-lapp, tror jeg, på de eldste. Men det er det vi styrker her da. Der går vi inn med 500 nye kroner, og så er det på de minste. Utgiftene er store på de minste, både til barnehage, og det er vel antagelig det som ligger i grunn for argumentet. Rødt har bedt om ordet flere ganger. Ja, ja, fordi at det man samtidig har gjort er at man har økt blant annet barnehageprisen. Så sånn sett var det jo bra at KrF fikk gjennomslag for det, for de minste barna sånn, i alle fall går sånn, cirka i null. Men jeg tenker tilbake til litt spørsmål om, så har jo veldig bra at KrF har klart å øke barnetrygden første gang på veldig lenge, for det på det viset at den har stått i ro så lenge, er jo at barnetrygden har blitt sett på som kanskje litt sånn gammeldags greie, som ikke man har prioritert. Det er dyrt på statsbudsjettet, fordi det er mange unger i Norge. Men jeg tenker at vi må tilbake til den opprinnelige tanken med barnetrygden, som jo egentlig er en del av skattesystemet. Fordi samfunnet trenger at vi har barn. Det koster ganske mye om barn, de tjener lite penger selv, og da vil vi til enhver tid sørge for at alle i samfunnet som har jobb er med å finansiere oppveksten til de barna som vokser opp. Og den tanken er jo grunnen til at man har universell barnetrygd, og jeg tror at det har på en måte blitt sett, man har liksom glemt det, har blitt sånn gammeldags med det, og jeg håper at det nye fart i diskusjonen om barnetrygd kan gjøre at de kan tilbake til det, for da må den så klart opp i et mye høyere nivå også. Da gir vi ordet til Ola Elvestuen. Ja, nei, for vi vil øke barnetrygden, men det må kobles med da også en skattlegging, for det er klart at de vi vil øke den for, er for familier som har dårlig råd. De fleste barn i Norge også, de vokser i familier som har god råd. Da er ikke dette et viktig virkemiddel, så de kan gjerne være med også og ta en skattlegging av den. Akkurat som de, ja, den her sånn økte vi med 50 kroner, og barnehageprisen også har gått, men samtidig så har vi også laget gratis kjernetid i barnehagen for de som har dårlig råd. For det er jo å målrette dette mot de ungene som vokser opp i fattigdom, det er jo det vi må prøve å gjøre i mest mulig grad, for en universell ordning i seg selv, den endrer ikke, den gjør det ikke, den endrer ikke på forskjellen. Da er altså de velstående for akkurat det samme som de som har dårlig råd. Så behovsprøvd barnetrygd gjennom skatt? Ja, at du målrettet, jeg vil kalle det målrettet barnetrygd gjennom skatt. Alle får, men største effekten blir hos de som har dårlig råd. Er det en god idé, Kirsti? SV vil også målrette barnetrygd på den måten at aleneforsørgere og familier med mange unger får ekstra. Og det er fordi at vi vet at det er grupper som har større risiko for fattigdom. Men vi vil ikke målrette den gjennom behovsprøving, byråkrati eller skattelegging. Fordi det er jo det som er så fint med barnetrygda. Det er at den er universell. Du har noen enkle skjema som du skal behandle. Og så er det lett å krysse av om du får flere unger, eller om du er alene eller ikke. Men vi ønsker at den skal være en universell ordning. Det skal vi komme tilbake til, har jeg skjønt. Og ikke en sånn herrende byråkratikvern. For vi ønsker at ressursene skal brukes ut på ungene, og ikke på byråkratiske ordninger. Da spør vi om det. Barnetrygden, bør det være en universell ordning? Ja. For alle, ja. Men med en skattlegging. Målrettet. Nei, der var han. Jeg er ja-menneske. Du er ja-menneske. Ja, så en sånn, ikke sant, følger argumentene fra i sted. Ja. Vi prøver oss på to raske til. Vi har vært innom det, men øke tillegget for enslige forsørgere. Vi har ikke sagt noe om det i programmet vårt. Det finnes veldig mange andre måter å stimulere enslige forsørgere på, gjennom høyere bostøtte for eksempel, som ikke blir samordnet med andre trygde. Vi har heller ikke tatt stilling til dette i det siste. Nei. Jeg tror det, ja. Da prøver vi oss på en annen kjapp en. Gjeninnføre Finnmarkstillegget, som denne regjeringen... Den sittende regjeringen tok. Der står det ja på Venstre, men det har jeg prøvd å finne ut. Jeg tror ikke det, altså. Og så står nei på oss, og vi har så litt sånn... Ja, vi har stemt for å utrede konsekvenser av å ta vekk Finnmarkstillegget på Stortinget. Ja. Jeg tror kanskje flere var kritisk, inkludert Arbeiderpartiet, var kritisk da det ble fjernet, men så har vi ikke programfestet det motsatte, for eksempel. Ikke vi heller. Det har vi ikke programfestet. Og jeg er ikke så kjent med det Finnmarkstillegget, så jeg lurte på... Er det verre tilstander i Finnmark enn ellers i landet? Er det derfor de har det tillegget, eller hva er det som gjør det? Vi ser en sammenheng mellom økende barnefattigdom og uttaket av Finnmarkstillegget. Mm. Det er det tallene viser. Mm. Okay. Så er det innført også som et distriktspolitisk grep.
Bare for å klare Rødt sitt standpunkt, så er det altså at de mener at det kanskje burde vurderes at det er andre områder i Norge som også trenger et sånt tillegg. Da. At det blir mer... Utvide Finnmarkstillegget? Ja, til å ha noen kriterier da, for hvorfor. Altså at du kan se på områder i Norge, altså, oppfylle dem noen kriterier, for eksempel Indre Østfold og andre deler av Finnmark, som kanskje burde få et da, mer generelt distriktstillegg som burde gå til de områdene. Ja. SV er... Altså, Finnmarkstillegget barnetrygd er jo knyttet til tiltakssoner, som det så fint heter. Og det handler om at man ser at det er noen skjevheter i forhold til geografi, makt, avstand, sentralisering, muligheter for, å styrke lokalsamfunn med kompetanse og statlig arbeidsplass og en hel del greier. Og for å sikre de barnefamiliene som etablerer seg der, så har man jo noen ordninger som handler om å redusere studielånet, som handler om arbeidsgiveravgift, og i hvert fall opprinnelsen har jo vært flere områder i den som handler om å ha en aktiv distriktspolitikk. Men det er jo også veldig viktig for, for barnefattigdommen. Og vi ser jo at i kommuner som Kautokeino, så er jo den blitt kjempehøy. Så det viser jo først og fremst en ting. Fjerner du penger fra unga, ja, så blir familien fattig. Ja, men det er jo det som er at du må målrette inn mot de ungene som har, er i familie med dårlig råd. Og er det mange i et område, så er det mange flere som der må få de tiltakene. Men det er liksom, jeg tror ikke det er ikke enklere å vokse opp i en familie med dårlig råd hvis du er i et område hvor resten for så vidt i gjennomsnitt er mer velstående. Så det er mer sånn dette også, du må følge etter de som har det vanskelig, og ikke etter geografien som sånn som det er et mål i seg selv. Jeg tror vi skal hoppe til siste, som jo er et av hovedkonklusjonene i den rapporten vi har lagt frem i dag. Og er som følger. Bør man lovfeste at barnetrygden holdes utenfor beregningsgrunnlaget for sosialhjelp? Vi er åpne for det. Men vi har et nei Yay! Her. Ja, det vil jeg ha en forklaring på. Det er også et triks for å få ordet. Eller? Ja. Som jeg sa også, så vet vi jo at det, gjennom den undersøkelsen så ser vi også at det handler om kommuneøkonomi. Nå har det vært en... det ble presentert her i sted at det har vært en positiv utvikling, en nedgang i hvor mange kommuner som gjør dette. Og jeg også, kanskje spesielt fordi jeg også er lokalt folkevalgt, det er det flere her som har bakgrunn som, så mener jo jeg at det skal være noe kommunalt selvstyre. Vi mener at, og det har vi jo fått til mange steder hvor vi styrer, at det blir holdt utenfor. Men jeg tror at det er vel så viktig å sørge for bedre kommuneøkonomi for å få dette til å skje i virkeligheten. Så det er jo grunnen til at vi har mer tro på å styrke kommunens økonomi enn at det er en lovfesting. Vi kjører Ola. Ja. Nei, jeg har vært med i Oslo også, når det var en kamp å holde dette utenfor. Ja. Det var jo en ordentlig hard kamp en del år siden. Sånn er det når man styrer seg med høyre, vet du. Men samtidig så er det litt sånn, hvor mye bedre kommuneøkonomi trenger man før dette skal løses? For kommuneøkonomien er blitt bedre de siste årene. Det er ingen tvil om at det har vært styrket kommuneøkonomi nå, og likevel så er ikke dette det som prioriteres å fjerne denne. Så det handler om prioriteringer når kommunene sier det? Nei, det handler om enkeltpersoner. Det handler om barn som vokser opp i fattige familier. Og det skal ikke være avhengig av den støtten du får, av hvilken sammensetning av prioritering den enkelte kommune har. Derfor bør dette lovbestemmes, sånn det blir likt. Her er det den enkelte ungen som bør settes øverst, og sitte over og ha større betydning enn akkurat det lokale selvstyret. Kirsti, du ba om ordet. Er det kommuneøkonomi i løsningen? Begge deler. Rundt omkring i hele landet så driver SV i kommunestyret og kjemper frem at man skal slutte å ta barnetrygda fra de aller fattigste i praksis. Men det er jo ikke alle steder vi får flertall for det. Det er jo et mindretall av kommunene, et veldig lite mindretall av kommunene, der vi har fått gjennomslag for det. Og da ser vi at for at alle unger skal sikres, så er vi faktisk nødt til å ha nasjonale regler på plass. Og så er det klart at kommunene trenger bedre økonomi. Derfor foreslår vi å styrke kommune- og fylkesøkonomien med 10 milliarder. Og det handler jo rett og slett om at det er der man sikrer velferd og tjenester og gode lokalsamfunn. Men jeg håper jo at alle
kan forplikte seg til å jobbe for det her, uavhengig av regjeringskonstellasjon. Altså, jeg har jobbet på NAV, jeg har jobbet i barnevernet, og det er helt åpenbart at veldig mange av de familiene som sliter har kanskje omsorgsevnen, men ikke kapasiteten. Og derfor synes jeg det var veldig sterkt å høre på innlegget her i sted. Og en måte vi kan sikre det på, er jo å sørge for at de i hvert fall ikke får frastjelt barnetrygda i praksis for fremtiden. Ja, altså, Rødt har jo foreslått mange ganger kombinasjonen da, av å lovfeste og kompensere kommunene. Jeg tenker at det er det som er løsningen her, fordi i dag så er det jo helt vilkårlig. Som Kirsti sa, så har vi mange partier som har kjempet for å få endret det her fra liksom, grasrotnivå opp. Og Rødt har jo da fått støtte fra egentlig hele spektret av politiske partier. Noen ganger så har Høyre vært for, noen ganger har Høyre vært mot. I Akershus så er det sånn at i Asker så får foreldrene beholde barnetrygden, men ikke i Bærum. Det er jo ingen logikk i det at barna i Bærum skal plutselig få mindre barnetrygd enn barna i Asker. Begge kommunene er styrt av cirka de samme partiene også, og har relativt god økonomi. Og det her, tenker jeg, det handler liksom litt om at ja, det er fint med kommunalt liksom, selvstyre, men det er, her snakker vi om et ekstremt målrettet tiltak mot dem som trenger det aller mest, og som dere veldig fint påpekte, det er fortsatt rom for individuelle vurderinger i NAV. Det er jo ikke sånn at det her overstyrer den generelle muligheten. Vi opplever at det brukes som en sånn... Det settes på politisk nivå da, om man skal bruke den praksisen eller ikke, heller enn at det er saksbehandleren som gjør den vurderingen. Jeg har lyst til å spørre, for det går egentlig til regjeringspartiene. For det står i Granavolden 2019, jeg siterer, «Sørge for at økningen i barnetrygden også kan komme familier til gode som er avhengig av ytelser eller lov om sosiale tjenester og lov om bostøtte». Mm-hmm. Og det har vi gjort. Det har dere gjort. Ja, men KrF er for et lokalt selvstyre, men kommunene må ta ansvar for det. Jeg selv kommer fra Øygarden kommune, som er sammenslått av tre kommuner med 30 000 innbyggere, og der avkortet en ikke. Og det mener jeg gjennom KS og gjennom ansvar, så må dette her gjøres generelt. Men lovfesting kan godt hende det er det som må til. Det er ikke det at vi er imot det, men vi har vel kanskje ikke vurdert det enda. Men dere har jo vurdert det for den økningen. Ja. Altså, den skal holdes utenfor, men ikke ja. Det som allerede var... Men det går på barnetrygd da, ikke på ja. Samordningen. Men ja. Vi har programfestet at vi ikke skal samordne KrF. Det kommer et spørsmål. Hvordan fungerer det i praksis egentlig? For jeg har også lest den formuleringen, og som jeg forstår det, så gjelder det de 300, nå snart 600 kronene som har blitt økt, at de skal ikke... Hvordan forholder liksom en... Det kan være at et barn har svaret på det. Hvordan forholder da kommunene seg til det? At de må liksom legge inn dem, men ikke de andre. Har dere sett noe på det i undersøkelsen? Nei, men det gjennomføres. Dette er, det er bestillingen som er der, og det er ikke noe mer mystisk med dette. Dette er resultatet av forhandlingene på Granavolden med alle de, og da er det dette som ble. Der var det en kamp om økning, og en diskusjon om dette med avkortning. Og da ble dette resultatet at den økningen vi får til, ok, den skal alle kunne få, sånn at den ikke avkortes. Så det var en forhandlingsresultat, og jeg har vært med på det, og er stolt av den. Jeg mener det funker. Og for Venstre så har vi da i neste program, så har vi sagt at dette må lovbestemmes, at det skal holdes utenfor, og da blir det nye forhandlinger hvis vi får muligheten til det. Men i vår undersøkelse sier også de NAV-ansatte og ordførerne at det blir vanskeligere å utøve skjønn. Som en konsekvens av en sånn lovendring som dere, de fleste, bortsett fra Arbeiderpartiet, er enige i. Hva tenker vi om det med MDG? Altså, det vil jo være mulig å utøve skjønn utover den minste normen som blir satt. Så vi går inn for at det skal være... en minstenorm på sosialstøtte, og at barnetrygda skal være universell og fast, men med tillegg for aleneforsørgere. Og utover det så har jo kommunen mulighet til å tilpasse og målrette støtta, og da bruker skjønn. Ja, nå svarer jeg på det som de andre skal svare på, men jeg tror det er viktig at vi har med oss at altså, lov om sosiale tjenester legger opp til individuell skjønnsutøvelse i hvert enkelt tilfelle, og det er ekstremt viktig. Sånn at også de som ønsker lovfesting ønsker ikke å lage en slags automatisert
søknad om sosialhjelpsbehandling, tror jeg. At du bare liksom krysser av bokser, og så får du ut et viktig poeng med lov om sosiale tjenester, og når man søker om økonomisk sosialhjelp, er jo også at man faktisk kommer i dialog med en på NAV som kan bidra til alle de andre tingene som vi ønsker også. Nemlig hvordan kan du komme videre, hvordan skal du komme i jobb. Det er jo en av grunnene til at vi i Arbeiderpartiet også ønsker å styrke NAV, og ønsker å styrke de oppsøkende delene av NAV, for det vet vi jo at også er veldig viktig. Både at vi styrker oppfølgingen av den enkelte som allerede er i kontakt med NAV, men vi har veldig mange mennesker som i dag antagelig lever i fattigdom, men ikke har en ytelse, hverken en statlig ytelse eller økonomisk sosialhjelp. Og de trenger jo vi som samfunn å komme i kontakt med, og da må vi også kunne jobbe enda mer oppsøkende. Og det tror jeg også er viktig å understreke i denne debatten, som så langt har handlet liksom om barnetrygd, men alle disse ungene som vokser opp i fattige familier, de trenger jo også at vi får, ikke sant, for mye mer oppfølging av foreldre. Men jeg har lyst til å spørre Rina, som representant for Arbeiderpartiet, for i deres program, og det er litt unikt i forhold til de andre programmene, så står det, jeg siterer, endrer loven slik at foreldre som systematisk og bevisst hindrer sine barn pliktig grunnskoleopplæring, sanksjoneres økonomisk gjennom dagbøter og trekk i barnetrygden for hele perioden barnet har udokumentert skolefravær. En sanksjoneringsmulighet i barnetrygden. Kan du utdype det litt? Det er jo i de tilfeller hvor barn holdes lenge utenfor skole. Vi har jo hatt noen eksempler på det her i Oslo. Både under det borgerlige byrådet og under vårt styre, så har vi jo sett at vi har gått inn med tettere oppfølging av det. Blant annet barn som sendes til skole i utlandet, uten at man nødvendigvis har sagt fra eller sånne ting. Og da mener vi at vi er opptatt av at barn skal være på skolen, få den oppfølgingen av det her, både på grunn av kunnskap, men også på grunn av alt, liksom det sosiale og alt vi får med det. Og da mener vi også at det skal være mulig å ha økonomiske sanksjoner overfor foreldre som holder ungene sine lenge utenfor skolen. Takk for den utdypingen der. Ja. Nei, så er det jo viktig også å ha med at dette, selv om man nå får lovfestet at du ikke kan ha den avkortningen, så er det ikke sånn at nei, da er det bra. Dette er jo bare, det er jo bare ett grep som tar vekk en urettferdighet som fra de familiene og de barna som da er i den ene kommunen eller den andre kommunen, og de kan jo bo ganske tett, så blir det veldig urettferdig med den avkortningen sånn som er nå, og det er jo ta bort den. Men så vil det jo være både hvordan du utformer en sånn lovgivning, hvordan rammen er, det er jo mange ting som skal diskuteres allikevel, og det er kun, dette er ett tiltak av mange som har kommet. Ja, vi er i et land der en kan få utdanning. Og veldig mange vil ha utdanning. Og det er viktig å stimulere til det, å se den enkelte som har det vanskelig, og hjelpe dem fram. Jeg tror det er nøkkelen til å komme seg ut av fattigdomsklemmer. At vi er mer observante, legger til rette, får gode hjelpeordninger og støtter opp. Og slik at det også blir større forståelse for at utdanning og arbeid. Det hjelper oss etter krigen, og det er oppskriften nå også for å få folk ut av fattigdom. Kirsti, du bare more. Ja, fordi du stilte et spørsmål om skjønn. Og da er jo spørsmålet hvordan egentlig hjelpeapparatet rigger. Og er det sånn at NAV og tjenestene i dag er i stor nok grad rigget for at vi skal ha faglig frihet og bruk av skjønn? Jeg mener at man i større grad får beskjed om å mate skjema i stedet for å møte mennesker på en måte som kan dekke folk sine behov når man for eksempel jobber i NAV. Og veldig mange tillitsvalgte der forteller jo at man føler at man er en sånn vedtaksfabrikk mer enn at man faktisk kan se den enkelte. Og da er det ikke så rart at man tenker at det å at man også innretter seg etter den måten å jobbe på. Ikke sant? Og derfor så trenger man en tillitsreform med nok folk, faglig frihet, tid og tillit i tjenestene, der man både har ressurser til å møte folk, et større spekter å spille på, både for dem som trenger jobb, og kvalifisering til jobb. Mange er på tullete kurs, fordi de er forhåndskjøpt, i stedet for tilpasset den enkelte, og leder ikke til jobb. Veldig mange unge i dag er ute i arbeidspraksis som ikke leder til arbeid.
Og da vi jo nødt til å rigge om systemet for å i større grad sørge at det tilpasser folk, i stedet for at folk må passe inn i det forhåndskjøpte målstyringsapparatet som offentlig sektor i alt for stor grad bærer preg av. Og så vet vi jo at det fullt mulig å bruke skjønn, men bestiller utførermodeller og den typen tankegang er ikke det som fremmer det mest, men får man mulighet til å bruke friheten til å hjelpe det enkelte familie og menneske, så vil man gjøre det man synes er best. Og så har vi et eksempel på Bergen, som er et veldig godt eksempel, som har økt sosialstønaden. Og det er ikke sånn at det er en sånn masse forflytning til Bergen for at folk vil komme dit. Tvert imot så viser erfaringene at det å la folk ha en verdighet i en krevende situasjon gjør det også lettere å komme ut av. Da tror jeg vi skal bevege oss helt til slutt. Jeg har lyst til å gi dere en rask mulighet til å oppsummere. Vi har lært mye om barnetrygden, Finnmarkstillegget, la oss ta med det, og innsett nye ting. Vi har hørt hva dere har sagt så langt. Forplikter vi oss til å sørge for bedre vilkår for disse 115 000 barna, og at kommunene ikke avkorter sosialhjelpen i neste fireårsperiode. Vi kan starte her. Ja, som jeg sa i mitt første innlegg, så mener jeg at det er en av de mest målrettede tingene man kan gjøre. Egentlig så er det jo et slags fattigdomsfradrag i barnetrygda i dag, som går direkte utover dem som har minst. Og jeg mener at hele den slags bevegelsen man hadde i kommunene, der partier på alle sider av skalaen egentlig har vært med på og sikre flertall for en bedre ordning på kommunalt nivå, gir rom for å kunne få gjennomslag for det her på Stortinget, tror jeg. Sånn at jeg tror at det er en av de viktigste tingene vi har gjort raskt nå. Og så tenker jeg at den grafen som jo, vi ikke har sett her, da, men andelen barn da, som går oppover og som har liksom knekt brattere oppover, den må vi se på samme måte som det er på klimagrafen. Liksom. Den skal ned. Blir det en ny nullvisjon? I forhold til fattigdom? Altså et hvert anstendig parti og menneske bør jo ha som mål å bekjempe fattigdom og forskjeller i samfunnet. Nullvisjonen er veldig krevende, men den som ikke forsøker, tjener ikke engang tilliten til å prøve. Og denne regjeringen har jo slått to rekorder. Det er antall milliardærer, over 360 milliardærer i Norge, og antall fattige unger som lever i det samme samfunnet. Og det er jo fordi det er så systematisk hvor pengene, ressursene tar veien. Derfor trengs en omfordeling. Og da må vi gjøre det vi vet at virker. Vi vet at barnetrygd virker for å få flere ut av vedvarende lavinntekt. Det er et av de mest effektive enkelttiltakene man kan gjøre. Og da må vi sørge for at barnetrygden går til alle ungene, også dem som har minst. Nei, det er jo det denne regjeringen da har gjort for første gang på innmari mange år, hvor man ikke gjorde dette. Og man har sørget for at det også kommer hele veien ut. Og så er jeg opptatt av at jeg tror at dette er en kamp som vi må ha nå, at du får denne rettferdigheten, at du ikke har denne forskjellen mellom kommuner. Men så er jeg opptatt av at tiltak også må rettes mot de som er i en vanskelig situasjon. Og derfor er for Venstre så er det å øke barnetrygden, men der også ha en omfordelingseffekt også innenfor den. Og det er da med denne skattleggende, hvordan man får det på plass. Og så er jeg opptatt av andre tiltak også. For jeg mener at det er målrettet når du har gratis kjernetid for de som har dårligere råd, når du har gratis SFO for de som har dårligere råd. Det hjelper ikke de som har dårligere råd at også de velstående får gratis. Det universelle på barnehager og dette, det gir bare de velstående akkurat de samme fordelene. Så jeg tror vi skal være mye mer målrettet på hva er det som virker å ta FNs bærekraftsmål på alvor. Hva innebærer det å halvere? Og da må det handle om utdannelse, det må handle om å få flere i arbeid, det handler om integreringstiltak og hele det spektret som kreves for å få det. Fritidskortet er også viktig å få til å virke som vi ønsker i neste stortingsperiode. Nå taler Venstre egentlig litt mot universelle ordninger, men jeg tror jeg bare skal bruke litt tid på å si hvorfor jeg mener det er viktig. Og det er også erfaringen fra den norske velferdsstaten, er at det at vi har universelle ordninger også gjør at disse ordningene har brei oppslutning. Vi har ikke veldedighet. Det er ikke det vi driver med i Norge. Vi driver med solidaritet og universelle ordninger. Det har også vært nøkkelen til at for eksempel gratis aktivitetsskole, det som kalles SFO andre steder, har vært så vellykka i Oslo. Er at alle får det.
Det ikke sånn at du må levere inn en lapp om hvor mye du, eller hvor lite du tjener, eller hvor fattig familien din for at alle skal få det. Alle får det. Det også grunnen til at vi ønsker å styrke nettopp de kollektive, universelle ordningene. Som gratis SFO for alle barn, som billigere barnehage for alle barn, som å bygge ut fritidstilbudet for alle barn, som å innføre skolefrokost. Fordi det også det som når ut til alle barn. Så vi også helt, vi har ikke snakket så mye om, vi var så vidt inne på det, men det å få unger ut av fattigdom handler jo i veldig stor grad om å få foreldre i arbeid eller utdanning. Og der må vi ta et veldig stort løft i vårt samfunn nå. Vi vet at antallet unge uføre har økt under denne regjeringen. Vi vet at arbeidsløsheten fortsatt i store deler av Oslo dobbelt så høy som før pandemien. Vi vet at mange mennesker i vårt land står utenfor jobb fordi de ikke har utdanning nok. Så det å få til et kompetanseløft for flere voksne til å ta fagbrev, til å få en utdanning, ekstremt viktig også for disse barna. MDG? Ja. Vi må gjøre det lett å delta i samfunnet uten å ha mye penger. Og det må vi gjøre i tillegg til å ha trygge universelle ordninger med barnetrygd og nasjonal minstenorm for sosialstøtte. Og det gir også en forutsigbarhet for familien, at det de har fritidstilbud i nærmiljøet som alle unger kan få lov til å være med på, og at det gode bomiljøer. Vi vil øke satsa for sosialhjelp til et nivå det går an å leve av. Og vi har en tydelig omfordelende skattepolitikk. Vi vil tredoble engangsstønaden og utvide fellesdelen av foreldrepermisjonen med 4 uker, så foreldre kan få være hjemme lenger med unger når de bitte små. Ja, bærekraftsmålet godt for oss. Det må vi klare å nå og jobbe for det. 21% av de spurte i undersøkelsen svarer at, eller mener at i fremtiden må regjeringen rydde opp i dette. Så det jo et godt signal fra de ordførerne, dessverre ikke så en tredjedel bare av ordførerne som svarte. Når det gjelder å forstå problematikken, så jeg kommer jo inn dette med kulturell kompetanse, både for behandlere eller norske folk som kommer i kontakt med våre nye innvandrere, og ikke minst for oss å skjønne. Og de å få lære mer om norsk kultur. Og at det får god ramme når de kommer, og at det er gode opplegg. Det har vært gjort mye. En er blitt veldig mye bedre i dette her. En har studieretninger i dette. Og jeg tror fremover at med større vekt på kunnskap og formidling om det norske samfunn, så vil en komme bedre i mål. Tusen takk for at dere har vært med og delt deres tanker og ideer. Dere har fått en personlig hilsen på bakgrunnen av kortet deres. Det utrolig hyggelig fra barn. Skulle vi ikke snakke om universell universell? Universell, vi har vært litt innom universell. Ikke nok. Nei, jeg er enig med deg. Det kan vi diskutere veldig lenge. Nå det jo sånn at akkurat den uka her så har alle barn 5. til 10. trinn muligheten til å stemme i barnas valg. Så dere får jo følge med på fredag når resultatene kommer, om barna også støtter det dere sier. Tusen takk for at dere kom, og her kommer Stina med en liten takkegave til dere. Og med det så dette barnerettighetsseminaret, frokosten, ferdig for denne gang. Tusen takk for alle som har møtt opp, og både her og på stream. Vi ses igjen. Hvorfor må vi betale for å gå på skolen? Skolen skal jo være gratis, men det den ikke. Vi burde få det vi trenger når vi kommer på skolen. For eksempel utstyr, sekk og gymtøy. Og alle bør få skolemat og melk. Da blir det likt. Kjære Erna, kan du si til lærerne at de har strengere regler på hvordan vi bruker mobil på skolen? Alle viser dyre ting på Instagram. Kjære Erna, vi vil ha gratis skolemat. Kjære Erna, vi vil... Vi ønsker å ha tilskudd til alle de som er under fattigdomsgrensa, slik at de kan få en ekstra sum i måneden eller i året for å betale for utstyr på skolen eller på fritiden.